I'm trying to get you back. Get you. Jeg ikke skal være helt da. Så har vi vært på IKEA. Jeg ble en liten bil til det egentlig, men jeg fikk plass. Så tenkte jeg at dere kunne være med på en gjennomkjøring. I dag skal vi ha gjennomkjøring. Hva er jeg på videoen når jeg gjør sånn? Maria! Hva er din favorittelement i skavanke? På en god dag. På en ordentlig god dag, sånn gøy å gjøre. Det er chapusnikova. Mellom pakk og overhopp, hva liker du best? Pakk. Vil du overbedre? Ja, før. Det er lenge siden. Men før jeg skadet meg, så gjorde jeg ikke en pakk. Hva er din favorittelement i skavanke, Maria? Oi, kanskje pakk? Kom igjen! Kom igjen, sats! Girl with the new dance floor. Yes, queen! Hva er planen nå, Antonio? Styrke. Hva slags styrke? Dolce & Gabbana cardio. Skal vi gjøre det? Ja, vi må det. Skal lukte deg i Italien? Ikke det? Det vil jeg ikke si. Dolce & Gabbana styrketype. Hva? Vi skal gjøre Dolce & Gabbana styrke. Enrico styrke. Tears of happiness, tears of satisfaction, tears of joy. Hvordan gikk gjennomkjøring i dag? Den gikk greit. Jeg gjorde litt sånn enkle øvelser fordi jeg var syk, men gikk egentlig litt som jeg forventet. Ja, hva med dere? Nei, det var litt sånn handicap edition, men litt sånn her og der, men det gikk bra det. Nei, gikk det veldig null fall. Så bra! Mali da? Ikke så veldig bra. Denne uka har vi alle vært litt slitne, for vi har hatt påskeferie, og vi har hatt ny styrke hele uken. Ja. Så i dag var litt sånn, ha det, Dill! Ha det, Dill! Ja, litt sånn survival mode, egentlig. Hvordan gikk gjennomkjøringen din? Ok.
Hvordan gikk styrken din, Maria? Styrken din? Gjennomkjøringen min gikk fysikk. Hopp gikk bra, skranke gikk dårlig, bom gikk OK, og fysikk gikk OK. Fysikk gikk bra? Ja, men jeg gjorde ikke alt da. Den gikk meg veldig bra. Jeg gjorde dobbelt og kom igjennom. Hun gjorde veldig bra, fysikk. Men styrken gikk ikke så bra da. Jeg gaffler, hvis du skjønner. Jeg sa det kanskje for de som... Mine ankler er så rare at jeg klarer å gaffle på løping. Det sier jeg ikke sikkert. Men jeg er på saken. Jeg jobber. Jobber med saken. Kommer det bare å teipe en av den ene, men så gaffler den andre som gaffler jeg på den andre. Så nå burde jeg begynne å gaffle begge. Nei, jeg begynner å teipe begge. Eller jeg gaffler. Ja, ikke gaffler. Ses i morgen! Ses i morgen! God morgen, Mali. Er du trøtt, Edil? Jeg stoler på Mali. Bare ikke gjør noe sjukt over henne, da. Ja, ok. Sånn svart eyeliner, Eddie. Kjenne, kjenne. Vent litt, støssi. Er det vondt? Ja, jeg fikk noe øye. Så. Very good, very good. Det var veldig bra. Skal jeg gjøre en veldig bra? Ja. Den ser kul ut. Jesus! Se, Mali. Ok. Jesus! Da har jeg planen å gjøre litt avskrang. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å skrank på deg, fordi jeg har kjøttkake. Men, det er du som avskrank til deg. Så må jeg da klare en skru i avskrank til deg, så se om jeg klarer det, sånn om det blir noe video. På One Primitive. Jeg liker ikke noe gjort, ass. Den skriver liksom.
Ja, jeg vil ha det. Mye sopp i hånda. Ja, ok, men jeg skal vaske. Tusen takk for at dere så på videoen, for at dere så på gjennomkjøringen og dagen i dag. Ja! Ok. Like og subscribe down.